Cielo! Cielo, meine Nonne! Kerstin? Kerstin! Kerstin? Kerstin? Kerstin! Kerstin! Kerstin? Kenner Kerstin? Jeg har ikke sett henne i dag. Alle tingene hennes lå på personalrommet. Hun skulle jo egentlig vært her nå. Ja, det var ikke skrudd av lys da jeg kom her i dag. Kanskje hun er ute og trekker frisk luft? Vi må lete etter henne. Jeg blir med. Kjersti? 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 Å, herregud, se! Kjersti! Hva skjer? Det er puls. Nei! Kjersti! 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 Hva er det som har skjedd her? Hva tror du har skjedd med Kjersti? Hvem er det som ville se Kjersti dø? På Laksevåg bibliotek er det atter en gang et påskemysterium som skal løses. Kom til biblioteket for å finne ledetråder og bevismateriale. Kanskje blir du påskens store mesterdetektiv.